Yes, godt folk, både handballspillere og fotballspillere og langrennsløpere og skiskyttere. Nå står vi på funballs, sola skin, folk her klar for litt funballs, plask i vattnet uten å bli bløt. Det snedde jeg ikke. Følg med på tavla hele tiden, for hver fine dag så er jeg sånn her, så godt som. Det står i hvert fall på tavla, så bare følg med tiden og diverse sånn her. Plask i vattnet uten å bli bløt, er ikke det hele, se på det her. Ok, hvis det er navnet til Anders. Fortell litt om funballsen da, hva var det? Ja. Det som var det med da? Alt. Alt, rett og slett? Ja. Ja. Hva, så du noen fisker da? Nei. Ingenting? Nei. Ja, ah, de finnes jo der. Ok, frøken, navnet til Ellie. Vi har jo prøvd dette før, eller? Ja, en gang. Hva som skjer når det ikke blir luft igjen her inne i banen da? Nei, jeg vet ikke. Vet du ikke? Ja, nå begynner vi å finne luft da, så bra passer ikke det. Vi har smettet på en sånn hjelmkamera på høyre der. Så nå er det bare å henge på og se hvordan det ser ut. Se inn her. Ok, frøken. Hva var over inne i funballsen? Det var skikkelig artig. Jeg følte meg skikkelig som et hamster. Gjorde det? Så jeg stiller veldig synd på dem. Ja, det fikk du plutselig et innblikk på hvordan de er, ja. Ja. Hva ble du sprek da? For de bruker jo å springe rundt et sånt hjul hele tiden. Ja, jeg føler jeg har vært litt oppresten, ja. Ja, tøft. Men en annen ting, hva var å springe med hjelmen her? Ja, det gjør litt. La du merke det? Ja. Vi stod jo rett og frem. Ja, men det gikk greit. Ja. Herlig. Kjør på, folkens. Navnet, hva? Mia Hove Forsberg. Ifra? Kjørdalen. Perfekt. Kjør på. Yes, gutter og jenter har fått skrubbe opp en fotballkiss. Her navnet heter? Sommer. Ifra? Meråker. Har du prøvd fumball før, da? Ja. Ja. Nå har vi fått deg en fin hatt. Hva synes du om hatten? Den er fin, den. Den er fin, den? Ja. Ja. Nå er det bra å hive seg inn, ja. Kjør på! Da er jeg såpass langt ut i den lille biten av dagens innslag her, så kommer vi mer på det her. Hvem er navnet til forresten? Aron. Ifra? Meråker. Og du er på fotball eller handball? Fotball. Ok, se på det, folkens! Woohoo! Hey!